Okay, vi må ta det her snart, folkens, fordi det copyright, og hvis ikke hatt den. Hallo folkens, og velkommen til en ny video på kanalen. I dag så er vi utenfor Agder parkour her. Vi skal prøve oss på litt parkour i dag, faktisk. Det er i hvert fall første gang for min del, vet ikke om det er. Jo. Aldri vært her i hvert fall. Det er ganske ny hall da, så det blir gøy å sjekke ut. Vi er her etter stengetid, tror jeg. Har det ikke stengt? Det er stengt. Jo, så vi får være her etter stengetid, sjekke ut hallen og se om det er noe for oss. Tenkte jeg kunne lage en liten vlogg ut av det, så jeg har noe å poste på fredag. Hashtag content. Her har vi Agder parkour. Klare for oss. I guess. Klare for oss. Jeg vet ikke hva jeg sier. Kom oss opp, boys. On top. Ja. Kom på det. Det er skummelt når det er så nær kampen. Tenk å hoppe ned der. Ja, kommer du til å fly opp der igjen? Hva har vi gjort? It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Yeah, boy. Skal jeg lese reglene? Du må være fylt 8 år for å bruke trampolinen. RIP. Gammel personer som er holder på å blåse opp en sånn her airtrack-matte eller noe sånt. Skal vi prøve oss ut på den? Sånn her turen-matte eller noe sånt opplegg? Ok, vi må ta det her snart, folkens, fordi det er copyright og musikk i bakken. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Who, me? Ready for some sick tricks, yo? Ti av ti. Mest komfortable spotten på hele stedet. Jørgen! Ja? Jeg tror jeg bare sover her i natt. Jeg tror jeg bare sover her. Ja. Klokka har blitt ganske mye. Hva er klokka nå? Hvis jeg hadde tatt denne her på rommet mitt, så hadde han fylt hele rommet mitt, så hadde hele rommet mitt vært en seng. Prøv å ligge på magen. Skulle det digg det hadde vært? Robin. Ja? Prøv å ligge på magen. Digg.
Hva er klokka? Klokka er sånn 11 nå. Ikke 11. Fortsatt her inne. Tar en all nighter. Neida. Skal vi komme oss hjem? Da er vi ferdig på parkourhallen for i dag. Hva synes du? 10 ut av 10. Fantastisk. Det var ganske gøy. Det var god trampoline der. Det var gøy. Og mye, mye sprell man kunne finne på. Eller hva? Det var så godt som det blir, egentlig. Vi ikke ber. Neste gang så prøver vi kanskje trampolineparken. Vi får se. Eller noe klatring. Eller klatring. Se ut for klatring. Det er gøy å se hva de har i trampolineparken da, i Vågsbygd. Ja, det er på lista. Hvis dere vil ha flere sånne videoer, jeg vet ikke hvor lang videoen ble. Hvis den ble veldig kort, så får jeg bare beklage, men tida fløy. Så hvis dere vil ha flere sånne videoer, gjerne leave en like på videoen. Jeg setter pris på det. Husk å kommentere hva dere vil se neste. Det er viktig. Viktig, viktig. Så ses vi i neste video. God natt.